Hugsa der hvis vi snakker om en person. Du kjenner han, du vet hvordan han øyder, hver han fødder, og hver han Og jeg så nevner samme navn, men jeg sier han sonur tann og tann. Og det ikke den samme som du vet han sonur til. Og jeg gjev der opplysningar som ikke retter. Og du kjenner han, du vet. Men det er som snakker vet om sise kjenner samme, han vet ikke grunnleggende ting om den her. Hvordan han ble født, hvordan gammel han og ditt og datt, nokker ting her på. Så hei du steg og undrast, altså, vi snakker ikke om samme person. Og til nemlig at her, at har vi snakket om Jesus Kristus, så det noen av oss grunnleggende jeg kjenner her. Han sier evig at han evig god, han ikke skaptur. Han ikke skaptur, han ongan oppruna. At han Jesus Kristus kommet i kjøttet. Så det onker falslærere som sier at han var Jesus. Bare en vanlig med vår Jesus, og som hin evig anden kom iver. Ta ble man Jesus Kristus, og at ta han sier av krossen god med kvart fram fram, her for god fra den natter. Så har du slite Jesus fra Kristus, så har du ikke Jesus Kristus. Tog dette en dundrande falslæra. Nei, han Jesus Kristus. Det var Jesus Kristus som kom. Så blev han døptur. Ta byrja hans tjeneste. Ta kom til skjøntar at han Jesus Kristus. Sagt du? Det helt avvis grunnleggende ting og i læren om Kristus. Da vi tar som heter så kallas det kristologi. Læran om Jesus Kristus. Hon øyelig viktig. Han har slett hørt henne. Jeg har slett hørt henne for å huske om henne for 20 år siden. Og jeg visste at det her. Jeg visste, jeg hadde sannhet, hadde ikke sannhet, hadde sannhet, hadde ikke sannhet. Hvordan jeg visste det? Det var ikke bare ved å lese Bibelen og ha hukse med tingene. Tryggvin og heilig anden sier meg døsne. Men så hører man som ikke vet det her. Som bare bønt fram sier at jeg vet ikke om Jesus avgjør god eller om han skaptur. Og disse personene og lærere og i møgnihøyden, og i pinsa møgnihøyden. Men også prester innenfor kyrkjene. Vita ikke hvor Jesus Kristus Vet ikke hvor han Her var noen grunnleggende ting her. Noen grunnleggende jeg kjenner og hvor han som for kjærst. Mormoner sier til at Jesus og Lucifer brøver. Det der ikke. Lucifer var en angel, Jesus ikke en angel. Jesus herre herligane, og herligene og englander. Han herre torra. Han han som alle englander tilbyr. Men herligane soneren og fægeren. Herligane i første leie Jesus Kristus. Ja. Og det han som Josva slappa knela for. Hvor du? Er du part i okkara, eller part i futjendans? Nei, som høvding giver herlig herrans i komen. Og han sier, Jøren som stender og høyla, fer ur skaunen. Så her var høylagt. Det ikke til en åndel stender her. Og herligane, herlig herrans, til herligane. Til Jesus Kristus.
og han slapp at tilby han. Du slipper ikke tilby anglar. Johannes og Patmos ville tilby angelen som er oppenbæra tingene for honom. Han sier ikke. Hans testenter han fattler honom til fauta. Tilby god. Josfa slapp at tilby hendan her. Hvor var han så? Her Harry Herlianna. Hvor er det? Harry Herlianna er til ikke en angel. Han er god. Og han er avgjør. Vi søtja Jesus Kristus i Gamla testamentet. Vi søtja han her og her og her, til han er en avgjør personer. Øysen i åren han kom til gjerrar. Ta han kom, ta kom han. Ta kom han ikke til. Han ble ikke til ta. Han kom til gjerrar. Men han var til åren. Menneskesonen var i himmelen og åren kom til gjerrar. Ezekiel så han, Jesaja så han. Ein kvøn lykur menneskesinnen. Daniel så han. Han så menneskesonen i himmelen. Og en etle gamlan i døvun. Det er god feir. Etle gammal. Men han så en menneskeson. Han så Jesus Krist. Feiren her, soneren her. Tid Oneness Pentecostals, tid som nokta tro i øynehøytene. Tid er skuit på i høytene. Fullstendig at devilrenter og kukkfylt i høytene, kukkmennløyrene. Tid kjenner slett ikke Jesus. Jeg har ikke vi tekna gjerra. Ja. Nei, læran om hver Jesus er, bibelska læran, hun skal være rødt. Jeg krever det av til kunne fargen at læra rett om hver Jesus er. Jeg var annet for av Blagkross-kaféene, så var anker pinsa lort endi ur vavon hun her, som møsne var nottarvakt til Løtland av Blagkross-søvnen, og stod og spøy opp for falskjøn her, at Jesus var skaptur. Han sier det trutjarferer. Da får hjertet som er pumpa her til endans. Jeg røste meg opp og sier at det var satanisk falslæra som vi har hørt og kvalt. Jesus er paven den som ikke skaptur. Han er god. Han er evig god. Så dette skulle vi slett ikke tåle. Slett ikke. Dette er en annan Jesus. Og så er man lykka mykje om du talar tungkon, gjert ondur, sarsjoner og høyre røtter, eller kvetofart, eller ikke uta. Du er en falsklærare, og du er en annan anta. Og det som du sier at Jesus døye andalige og måtte endurføast nere i helvete, og at Arna ble endurfødt, så ble han gjørt til en dæmon. Humbug og vatl. Han vann noen frelsen av krossen. Da han sier det var fullgjørt her, da var det fullgjørt. Og han sikra i fullgjøndan av krossen. Les Kolossebrev 2. Og sundet der åpenbærliga fram, da han vann sier i tøymen, og i hånden, og i kvarjon, og i krossen, og i krossarversen. Hva gjør han så til han fornyer? Hva døye? Ligamannsar døye, han løy deian og ligamann, men var livande gjør det av andan, for Peter tror i 8. Så stender, og for Peter tror i 9, vi kvarjon han får og prætker for andan som var i varvarslo, vi kvarjon, vi andan. Så anden døye ikke. Ligamann døye, anden hansara får, halja anden tåg andan hansara, vi kvarjon, til å si vi brukar kvarjon. Vi brukar halga andan för anti hansra nyr oi. Ja, det stender jo i gjerningen av apostlarna 2 at hans sal var ikke etterlaten i helvete. Men du må skilja til at helvete hei 2 rum. Punslestegi og faunor Abrahams. Det var plant, det var det samme støye, og det var ugjørende. Fra Gamla testamentet av. Så tar Jesus røys opp, og han vittnar for de anden som var i varvarslo, til faunor Abrahams. Han vittnar ikke for dem som var i helvete. De var i helvete, de var omgående ut. Så Jesus var i helvete som så, tog rummen inn i hjørnet, men han var ikke i elden.
Han vittnar för anden så var det varvarslo. Og ta han røys opp til sier Efesus brev 4, ta tog han fengaskap til fenga, til å si at de som var fenga her fra Gamla testamentet, ja, de rys opp vid honom. Tog sunde disse livande i stenen etter opprørsnansere, og han tog de så vidt til himmels. Det var fromgrauren av Tom Deio. Han den første, men han har så en fromgraur vissar. Det lykkelig ikke første opprørsningen. Første opprørsningen er han som skal hente nå om noen år. Ta i opprørsningen, fyrre opprørsningen var og børstrykningen, og uttøya Jesus kommer nyer. Søyten opprørsningen til 1800-året rydde. Ta i helvete og deg, og alt skulle lette opp fra seg som deg, og de skulle standa for Guds dømstale, og være dømt, og så være blekka i eldkjeg ved 1800-året. Det er søyten opprørsningen. Det er åpenberingen 21, 22. Åpenberingen 20, vers 4. Det er bøynt at når Jesus atterkommer. Og det er den fyrre opprørsningen. Og borstrykningen var ikke æren den fyrre opprørsningen. Les 4 Thessalonika brev 4. Det er deg og Kristus skulle røysa først, og så skulle vi sammen ved tøymen være riktig opp til fundar ved herren skudgen. Det er tøy han kommer nyer. Vi vil rikt, og i tøy at han kommer så han bjersløyden her som tøyner antikristi, han veker opp til deg, og tar vi sammen ved tøymen deg, riktig opp til å møte honom. Og så vil det brittlevs kvaldmål til lamsins. Jeg vet ikke om vi henger her i luften i 3,5 år medan og i vrøyeskalene er uttelt her. Vi kommer ikke at være her i vrøyeskalene, men 3,5 år av trångtene kommer vi at loja. Det er egentlig trångten. Hun 3,5 år. Men den sørste perioden her er 6 år. Men vi ta ombrøtt og oppi i skutjen, altså i dørten sammen med Jesus, ta vi ut i antallet, ut i evige herbønt, og ta ungen tøy, altså ta du varst brittlevs kvaldmål til lamsens, hun kan godt være lenk, selv om det er 3,5 år. Folk som er ferdig i andan opp til himmels, du varst, som er deg, du varst, det kan godt bare være deg i noen få minutter, men jeg opplever en rikvo. Tøy at de opplever det i andan, og her er ungen tøy. Halleluja. Nei, læran er nekk viktigare enn til halta. Hon definerar tingene. Hon sitter mørkene. Og halt ikke anden fyrir seg ut i liggen. Det er jo grønser. Det finnes grønser. Og du skulle vi lære rett om God, hans er natur, hvor han er. Om Jesus Krist, hvor han er. Om frelsene, hva de kviler av. Om menneskene, henne er støv. Om omvending og frelse og trygg. Og rettvisgjering og halkan og alle disse ting. Det skulle læres rett, og i sånne rette sammenheng, sånne rette plasser. Det er ikke bare bla bla bla, fløta skum og sanker og penger og ditten og datten, kjensler og rådgjeving og forbøn og ditten og datten. Hatt er det periferi-ting. Det er verilige tingene i kristendommen. Det er jo i lærerne. Og her skulle vi være knuvskåren at vi avskjer oss fra falslære og sette falslære opp av plass. Jesus døye ikke andalige. Til at han er fromgrauren av tommen, eller den første fødte, eller fromgrauren av tommen, det er jo mestjer til at han er den første. Er røysa fra tommen det er jo. Den første fødte av mange brøren. Du vet, han er gjør det til okkara brauer. Han identifiserer seg ved okkon. God til å adoptere okkon og i Kristi, tog Jesus okkara brauer, ikke til å videre samme støye. Vi er ikke samme støye som Jesus. Men han hever i sånne mannlige natur å identifisere seg ved okkon. Tog han gjør det menneske. Fødder av Mario. Tog er han menneskesåner 100%, men han er såner Guds og god 100% øysene. Og i øyne pakka.
Jesus Kristus er den øynaste som er medvor og god i øyne personer. Han er den øynaste. Og han døg og røys opp, og videre planta i han, og han som den første, sjalt om det ris og ånder opp fra deion Aren, også i Gamla testamentet. Sånner sjonamitiske konene som Elia røys opp, og Jesus røyste også flere opp med han tjekka gjør, Lazarus og en drang som er deier her, og ditt og datten. Men det var for jeg prekva hvor han er, men at han er den første fra de deg og du var til ja, han er den første. Men det er mest ikke til at hans ande døy, til hans ande døy ikke. Han måtte ikke endurføvast. Så er du først ut til som skriften klart sier, og bare fytler ut, og bare filosoferer, så er du utenfor Guds år, og det er ikke lov til. Man skal holde seg innanfor det, og det som man lærer skal være av skriftene, og i skriftene. Han døg og lika med noen, løy deian og lika med noen, for Peter tror i atjan, og for vi andan noen, og prætikai, for de andan som var i varvårslo. Så han var ikke deier her. Og hva hendte da han røys opp atur? Hva hendte så her nirre, òsne? Jo, han kom opp og sikra i, altså, da han kom opp atur, så hei han liklar deian så helvedes til seg, han er vunnet av valde fra Satan. Han er vunnet av valde fra Satan. Ikke til at han bardis til Satan er i helvete. Når han verdig han vann av langt av krossen, men til at han døy, lukka som åtkvart anna menneske døyr. Og røys oppater, til at han, varst du, sikra i deian, tog han var undran og vannan, han kom oppater, tog han tann myndløygan, og helvete, det vil sija, at han hever valgt i tog nu. Og tog kunne han teka teg høyla og vissar opp ur paradiset, vi opp til himmels. Halleluja. Så du, det som Jesus sier vi ransmannen av krossen, sannlig sier til her, og det skal til være vimmer i paradiset. Det er mest ikke til at tar for til himmels den dagen, det får du ikke. Men der får du nere i paradis, det er i Abrahams feng. Her stendt i paradis. Ja. Hva er det så himmelen? Jo, til tredje himmel. Tredje himmel, rykter opp i en tredje himmel, sier Paulus i 4 Korint, eller altså 7 Korint 12. Ja. Tredje himmel. Første himmelen er atmosfæren, andre himmelen er rymden, og tredje himmelen er så over himmelkvalven. Ja, som er fast ur glære. Gjør så vel. Nei, hoksa så øyelt om salvelse. Jeg var jo veri her, du varst. Og jeg kjente salvelse. Men hev du forkjærsta læro om god og om hvor Jesus Kristus er og ditten og datten, så legger jeg ikke ut ut salvelse. Ikke ut et øynast av pette. Hev du forkjærsta læro og en kraftig salving av dette om det du nærste vi folk til å grød og ditten og datten. Men hev forkjærsta læro. Dondrand forkjærsta læro om hvor Jesus er. Så er det ikke alle anden som tår salvar vi, til en litt andre tår salvar vi. Men trygg vi tog at man kan ha rett å lære over salvar vi hele anden sjølvande. Sjølvande. Altså, det var ikke at man kan. Og det er det som døyre vera. Så er det okra lika med tempel. Okra lika med tempel. Og ta en godsbaten er det tempel hele andans. Han bor ut her. Og hva er det til at du er mektig av salva over? Det er ikke annet enn til
at du har bakt det. Du har lydlyd av sjálvun, og god staurer ut her, og fløyer i jakten det, så at han eikjenner alt som du sier, og hvor du erst, og han sast i eienna der han undertrykkvande merskjat her, og at han arbeider kraftig han i jakten det. Det å være salvaur. Ja. Det at holde anden i sterskere ut her. Slipper å bruka den ekv. Men holde anden øyder ande sannløygans, og det stender om òsne vittlunar anda. Så du holde anden ande sannløygans, og han skal lære okkur sannløygan. Så at hever du liggen og lærer liggen, og kjenner ikke den sanna Jesus. Til dømes William Branham, kjente ikke den sanna Jesus. Det er sånn at han vil ha mektige salvajan underhent og ditten datten, men han avnokta i tru øynjødene. Og hva ser man ta i slutje menn i farner? Man ser til at det er for å tilbya dår. Og det er sanna, det vissast at tetjen om en kult. Og jeg vil se Branham-falsen i Amerika, at de knela vid et altar, og her er en mynd framfor dem av William Branham. Og en sånn kjent mynd her som et ljus lyser i høtten av noen. Så du, det falsklæra og underhenta, så det ikke godt. Så det en vittløyande ande som gjør seg her, og en djevel. Så det sier vi til kun öll som fylgja William Branham i fargen, at de fylgja Satan. De kunne gjøre seg velvendt og komme til sanna lærer, og badja de kunne fyrir inn sanna gode, trøyøynda gode feir, gode sinne, gode halkanda, og teka vi trygg for han. Og brenne tekra brannan bøker og brannan mynter, og vende hon reiv, og vende til gods, gjør så vel.